Funny av Jan Erik Vold. Tenk at jeg født. Hvor urimelig det at jeg skulle bli født. Jeg, født i Oslo den 18. oktober 1939. Etter Kristus på vår frues hospital. Jeg, født som gutt, veiende 4100 gram, sunn og frisk, født medio oktober, visstnok på en onsdag, og altså unnfanget i januar burde bli. At det ble jeg som ble født, jeg som ble unnfanget da. Min sædcelle som fant veien fram og var først, eller den foretrukne, om nå eggcellen, min eggcelle, hadde noe valg. Det da til rene usannsynlighet. Grensen at det var jeg, nettopp jeg og ingen annen enn jeg, det skulle nedlegges grunnstein for. Der og da, hvem skulle ant noe slikt januar 39? Jeg, Jan Erik Vold, blindt umælende allerede i gang, må samle sine bokstaver og celledele seg gjennom morla og blastula til et froskevesen. Sprengende mot mavens labyrinter, altinnsugende, for å så, oktober samme år, være klar. Til å presse seg ut til å bli et menneske. Har jeg forresten fortalt, vi ble tatt med keisesnitt, min søster og jeg, februar 44, oktober 39, i soldatdrakt et brett dobbeltar, nedover moderens mave. Det var på grunn av hennes smale bekkenparti, der er vår smukke hodeform, sies det. At denne statistiske, så godt som umulighet, sjansen mindre enn 1 til 1 milliard, har gått bort og gjort virkelighet av seg. Det ble meg. Dette tenker jeg på i stunder der det ikke faller helt greit å være født. Jeg strammer meg opp og tenker høyt. Sorry, brødre. Det ble meg. Jeg får prøve å gjøre så godt jeg kan.